Nu var heste kommet i Mumidalen. Deian styttast, og himmelen var ikke blaver langer, men fotler av tunken, graven, regnskutjen. Snart skal det dan! Hva først du? Jeg får bedre kloka bøtja mine nok at eta. Nu måtte jeg kjøtt ved livet av flåskipet. Skjalt ikke snorskjelt gjør så kjøtt av. Hitt seta? Nei, du slipper ikke fra som inne i huset. Hva helder du? Helt det brottnere av hitja, du? Nei, tivet der. For nøkker døven så henne kom Mumi fram via freknas, men han slapp helder ikke inn. Jeg vil sutja hvordan det ser ut. Det ber ikke til. Hold opp! Jeg på og henter fotler! Hykk, jeg finner ikke en grammofon. Heldig du hun kan gjøres atter, Mummi pappa? Det råkner vi. Jeg skjønner ikke hvor folk alltid gjemmer farer som ikke virker til eurøyte. Mummi pappa kan også være gjerne atter. Men da må så gammelna si at platan er godt nyttig, og til dansetåløker også. Sier du dansetåløker, skunda der gå. Jeg minnes ikke nære dansa i senast. Dansa? Hva er det? Hva nu, Mummi pappa? Jeg har ikke tonløyk. Eller jeg som dansetonleiker. Nu, bøten, lærer din noe dansetøy, mannen. Ja, nå halte jeg at du doe. Eisne? Kom at din skjutta, senere løp. Jo. Kom, størst skal det da. Trent. Mummi, hikk og så pappa du gjør. Tusen åtte, du da dansa. Det var det ikke. Vi går røyna. Hetta var sannelig stuttligt. Ja, men straunaren er minnest. Du pur onka rytmskan sandsnåttne. Men det er øyne vel å dansa. Nå, skulle vi takke en av tre? Jeg må kvila med en løto. Ja. Nei takk, jeg vil helt dansa ensamøtl. Og ja, så kunne vi bare svinke oss nåtte. Ja. Heldan færre som det øyser nyr. Du måst være i kjøkkenen, Monrikor. Nei, tid stuttleika tikkum. Ja, snart det kom vi en grammofon, så vi tar dansa en løto. Det har vi ikke gjort i flere år. Kom bare inn. Vetur er luften i det. Ja.
Det er også så vi. Hej Mumrikur. Hei, Kom og dansa, Mumrikur! nei takk. Å, fucka. Nå var skjelta. Hva er det nu? Nu er det natter jeg leie. Oj, nu hade vi det så stortligt. Kanst du ikke gjerne atra eina fra tre? Nei, til I var samt. Mummipappa, gå, kan du ikke røyna? Mumrikur, hev du skil for grammofonen? Nei, tog er verre. Ja, jeg mener. Men Ja. jeg kan spela dansetonlag vid munnharpene medan du omveller grammofonene. Yeah, juppi, det var fett at Mumrikur. Lær dere nu suttje om vi får dansemusikk borster ur hesare. Kanskje hentan. Ups, oi. Nei, jeg legger ikke fra meg. Atla du har færa sår etter atter, Mumrikur? Jeg mener at nå er kjøtt vetur, og ta plia du alltid har færa sår etter I nekra måneder, men jeg færa sakna det. Mumi? Hvor er hatta? Hatt I fnattaner, halte jeg. Hver må det færa? Ja, kanskje er det ved til sånne egne I odds. Her er alltid av ved omkostene, ha? Når atla du der færa, Det veit ikke rettelig. så ver du her sin drenna. Varst du hver du først? Nei, Er det stått av færa så leis? ja, som oftast. Det er så deiligt å være pura ensamadler. Vi måmutrøtt, vi fer jo I dvela, men heldig ikke da vi sover er vi helt ensamhet. Skulle jeg være I atlan lenga vetren, halte jeg at jeg er eisne ferdig utvela. Mamma og pappa, kan jeg slippe så rett vi mummer ikke vetor? Ja, men vi mumitøtt fer alltid I dvela, mumi. Og det har forfedrar okkar øysne alltid gjørs litt til mun. Ja, men mamma og pappa, jeg vil ikke hoa sove flere måneder. Jeg vil slippe så rett vi vinner min og mummer ikke. Mommy. Du hever korsen I atla der å komme hjem etter med å vare. Salvande mamma, jeg skal være atterert den aller første vardagen. Vil det si at jeg slipper vi mummer ikke? Vi kunne ikke få det der om du virkelig vil slippe. Hva sier du? Ja, jeg har jo ikke selv først at jeg synder I min unge døven, ikke så? Takk fitte, pappa. Takk fitte, mamma. Hva må mummer ikke si til det? Det er helt visst, Mumi, at det kunne være stuttlet om du kan svimmer da jeg får sår etter. Så slipper jeg vitt der. Nei. Hæ? Tog verre, Mumi. Jeg må være ensamadler. Jeg har jo sagt at jeg færre tog jeg må få fri at han har vært sammen med tikkun alt sommar. Men om vare lunch er alltid atter til Mumidalen. Det er varst du, Mumi. Ja, men gå, mamma, jeg... Vi suttjast atter til vars som vant, Mumi.
han aller første vardagen I atter her vinen min. Jeg sitter nere ved brunna og spiller mine deilige munnharsbø. Og så skal jeg eisne spille et nytt lev for der. Det var spedla mumriker seg nei, mummi. Det bilar ikke. Altså etter, du misser der. Du må binda fast der om. Vi må høyga nekkbrenne, mummi. Etta kan gjerast en kalde vetor. Ja, og kalde vil du saktans ikke være. Jeg vil stor for jeg fjakka sol etter pura ensamadler. Ja, det var sjubot, mummi. Mummi inne? Ja, det han. Hvordan ganger vi gjennom? Han kjetter enn? Ja, sjalt ikke gamle heimaregne ikke om å hjelpe. Det her som vi mumrer ikke at han så kjettor? Det alltid. Vi bare rolig, mummi, mamma. Hæ? Jeg vet nekka som helt visst for å få han I bedre høyre. Aha. Vær, mummi? Grætte du? Drantje gråter ikke. Nei, sjølvande. Jeg gråter kvosses vel ikke. Fint. Så alltid du skal komme opp, mummi? Nei, det har vi ikke hod til. Jeg har nekka sida der. Det legger hun ikke ui. Jeg får I brita snorskjel. Kjem du vi? Nei, til han lover å kunne ikke inn, ta varst du vel. Men han vil lova at vi slipper inn og I det. Hæ? Mener du har snort til at det har vist om flåskipet? Nettopp. Han så helt livet, vet du nå? Nei, det må lekk fra være lyden. Ja, men hvor vil han knapt bli vist om da? Jeg har hatt hoa suttja da nekk fra ferier, men jeg unga til sloppen. Først sier han helt avgjørst nøy, men da jeg fortalte jo noen gosse sjukur til varst. Ja, men jeg ikke sjukur. Nei, ikke ordentlig enn kanska, men da du varst så tungur I hoa og bare ligger så syrgen, så ikke godt å vite. Jeg helvetes norska dette. Årsaka, jeg atler bare glede til mer damer så at det var så kjettor. Det var fitt av der. Takk fyrir norska dette. Men minst til at du er et landarmål, mummi. Du måste lov ikke si nøkrunda. Ta lov igjen. Kom så. Dippidi-dippidi-didim. Hadde moi. Nei, Hva skal vi gjøre? det vet jeg ikke. Vi må lumpene. Men gosse? Jeg halte at du vet. Gosse, sita. Si bare ja til alt som vi sier, skilt du. Ok. Jeg helt at du lost I sannsjene. Nei, vi fer ut til snorskjel. Skipet ikke livet enn, men han atler å få flåbretten av litt ny gåar tog, og så ber noen hjelpe seg. Ja. Olvara, til utrolig han I verst, mummi. Si meg, helt du kan spytla mer alt inn, mummi? Du veist vel at lutla må ikke lett seg lumpa, veist du ikke av tog? Ja, men han ber om hjelp. Hør nu, jeg vet vel at du røyner lumpa med, men det halda meg for det torra spott at du ikke kan finne på akkur bedre. Men det sagt. Helt du ikke snorska dette? Det ikke? Jo. Du fotler likners du. Men vil jeg ditt endelig til at det fyrir meg så røynt det bare. Det man ikke være noe spennende korsene. Jeg lett ikke uita. Ja, men lutla moi. Satt å si har vi mer tøytninger mye ting å tekas til enn han stande her og lustet dikkar badnafjasen. Farvel!
Puff, hatta var nervi. Ja, det visst. Halda deg Oliver at du kunne dylja nekka fyrir mer. Nu har du snakket vi inn, ha? Jeg lover jeg bare å si det vi Mumi. Kom så inn med det. Oi. Det ikke nesten liot nå? Nei, motoren bare kommet helt. Og som du sagt, det er nekv etter at jeg har skipet skjalt, så her er det grunn ikke så nekv å vise fram. Jeg halte det er helt fantastisk, du snorskjell. Ja, vi kunne si at teknikerne ikke var helt av leie. Jeg ibeste jo at det fra flikva vel. Mener du det? Helt du for visst fra Rikka Momi? Ja, sjålande. Jeg søtte det fyrir mer sveimand oppa mittlen skudjene, og det var flott. Stora takk, Momi. Et edjant år kommer alltid vel vi, men jeg har satt å si eisen eller kjenslig at det er et fantastisk flikvande skip. Om det er det vil liot. Ja, men det er visst det større jo i at det verer. Lutla moi, hvordan Ole kan du kommer inn? Jøknen horena. Jøknen horena? Men jeg pleier alltid at... Hundans eisen, jeg glemte å lese han atter. Så måste helt ikke gjøre det nå, helt du ikke. Men jeg nok sloppet inn korsen i tjukkeballe. Du snukket det noe, Lutla Moi. Sjølvante. Jeg måtte vite hvordan langt av alt det kom være. Skilet du ikke til? Hei, Lutla moi, du sier onko hva du ser her inne, skilet du til. Det gjør jeg nok. Ja. Så må jeg helt fortelle at jeg kan øtlund simna sinter om å fyna skip. Men heter jeg nu en så utrolig og merkesverd oppfyllning at jeg ikke rettelig veit hver jeg skal byrja. Til nattene drømte Mumi trøttelig at flåskipet kjørs norsk til var liot. Momi, kan du gjøre så vel å sette meg av så lutt i kjøtten her nere? Men hvor vil du langt slippe landmomrikker? Helt du ikke stått litt av flikva? Jeg vil være ensam til en av løten. Du er kanskje vil ha stor skipen under en av løten? Nei, jeg leiper av nå. Bye, Momi. Momrikker! Oi. Farvel, mine Momi. Vi suttjes du var. Ha det godt. Farvel, gåa momrikker. Nå, først du nå? Ja, farvel, Emil. Vi suttjes atter i vår. Takk så løyta. Ja,
ta mumrikur fer så vidar vi da vetre ner i hånden. Rätt vär som himmelen säger. Kött vär mumidalen fjalltor under fynon kviton kava. Nu sövan li och så ståtlig hon vär och Mumi. Så kommer tid att nu och klappe vi mer fyra Mumi. Vi säger farväl nu och morra ett lä och minnas till allt som vi har då i det. Och Mumi, nu dämmer lien köttnotten när tja Mumi. Att sova och ställa i dalen och här tja Mumi. Tog notten bäst till att sova oj, men drömman tar här var omgant och fröj tja Mumi. Nu sövan li och så ståtlig hon vär och Mumi. Så kommer tid att nu och klappe vi mer fyra Mumi. Vi säger farväl nu och morra ett lä och minnas till allt som